En maver skriver til moin om bisp. Han hever nok kort med sagt okkur om bisp. Så skriver han bara så snær. Jekvann Frøyriksson en gaur bispur, skriver han. Jeg svære så. Det så snilt hvis en færtelefonen der man kan skriva så øyla negg, før var det så avmarska. Svære, han en vidløyare, tog han sier ongan tog at det sint at folk saman av sama kine. Men viser at han en stolare avtøy. Alt førja folk void at han heldur vittøy. Han en falskur apostol og en svika profetur. Han innskjer at vera veldomtur av en falske som i det hetar god og vil forsværa synd. Jekvann Frøyriksson en klovnur og et helvedesbad. Han løyer førja folk etter brøya vei nyer i helvede og gongur sjolvur og åtta nyer her. Rai øynun og kvarjen til ikkje at fylgja honom, men at takk opp krossen og fylgja Jesus Kristi. Jeg skriver attor, Jekvann Frøyriksson ikkje bispur Krists, han bispur Satans, og en svika profetur opp ur helvede. Han sloskur og halur og falskur, som en odlur og som en ormur. Og så gjer han seg alltid så fittan og smuilist til at gjøre adler vidløyarar. Om han var Jesu Kristi tjenare, så hei han avværa førja folk at de færre at gjøre som og synd som Sodoma og Gomorra, så får de som og straff. Som skriva stendur i 17. Peter 2,6 og Judas vers 6 lest her. Men i stegin gjever han tøymon sin stol og verjo og vihald og vind og i seglene og fordømer med og i utvarpenon fyrir at tale imot i øynon Sodomoprest i Fuglafyrre. Voi bispe, han tjener Satan, men i Jesu navn. Større svikaprofet kan man ikke være. Han høtti i Satans kyrkju i Førjun. Jesus høtti i sunne kyrkju i Førjun. Som öll dei frelstu, som fylgja honum og smela vegi til himmels. Her gongur bispur ikkje. Det ein 4-5 frelste prestar i Førjun. Tor koma til himmels. Resten færa i helvete vi prestakjøla, prestaprekve og prestakrea. Det tog verre bæra sannhøyt, og det varst du vel. Så skriver han, Romerbrevet 8:8. Fordøm to ongan, goder dømaren. Hatta veit man, hatta fær man alltid. Så skriver jeg, hva stod klokkan nek, hvis jeg gav av nattvinneren, fylg ikkje blindun prestun, men bæra Jesus. Ta blindur løy blindan, ta færa bægir i voidena, som helvete. Jeg fylgje ikkje blindun avfrelstun prestun, som ikkje boa Guds år ratt, og vil råa øron til det samme. Gav av nattvinneren, skriver han så. Men jeg fortsetter, jeg får ikke etter alt. Man nødt til å døme hvor en sannurbrauer og hvor ikke Gjer man ikke det, så vil man vittløyter. Jeg forteller til at Frøyriksson en falskbrauer, og en falskur apostol,
og ringaste og største svigaprofeter som nekrande hever vært i fargen. Til I kjettur av at det skal være så. Prestar skulle tjene gode for falskjennom, ikke falskjennom så som de vil hava det. Men vi står en gullkross I abætje, spelande clown. Voi jegvan frurik sine, han vittløyer hetta falskje, og kallar seg Jesu Kristi tjenare, men bønt hitt øvota. Fylgje honom ikkje ein millimeter nyr til helvete, og røy til til det samme. Jesus signe til vinneren. Amen. Peter sier vi som en gandakall, peningur tøyn glætest vid her. Og Paulus sier vi Elimas, tøyt helvetes baten, vil du ikke gjevast at røntja Guds rødt og veier. Tar var ikke så blinder at tar ikke kjent og en brauer fra en helvetes batne. Og tar sødde til som sigast måtte, for at verja sannløygan og Guds sanna fylgje til gjer I øysene. Les Jeremia 23, 21-22. La meg lese det. I have not sent these prophets, yet they ran. I have not spoken to them, yet they prophesied. But if they had stood in my counsel, and had caused my people to hear my words, then they would have turned them from their evil way, and from the evil of their doings. Kan tog at her. Jeg har ikke sendt disse profetene til å runde tår. Jeg har ikke tala til tåra, til å profetera av tår. Men tår har du steg I rage munnen, og har du valgt falske munnen at høyre årmunne, ta vil du tår haft vent tøymun fra tåra ytla vege, og fra tøy ytla av tåra gjerum. Sørst du? Og en sannur prestor, sannur talare, sannur profetor, han venter falskjennom fra tåra vonda vege. Han avvirskar falskje. Den endelige urkomman, den endelige urslite heilavløgje. Det ikke til bispen. Akkurat og øvda. Så Sverige på det som han skriver om Rom 8:8. Helten av Rom 8:8 manglar I Bibelen og Gazareion, Tjadal og Viktor. Taljauar såløys og Guds heilav og Bibelen. Det tess vegna ongen fordøming til tøymon som I Kristi Jesus. Så skriver vi stauron, som genga ikkje etter kjøtenon, men etter andanon. Så fyrir at ongen fordøming skal vera, treita av, at ongen fordøming skal vera, treita av at man gonger I andanon. Ta signar og stigar man ikkje sodomesyndene, men avverrar folk I møtetøy. Les 17 Peter 2, 4-6. Så skriver jeg videre. Nei, så skriver han, ja, døylet to raskur, samtur vidt her. Nå blir han å bodja seg. Jeg kjører en dans med bodja mykje fyrir. Jeg bodja mykje fyrir alle landene. Alle rujtjene. Alle verene. Skal halde missa høttet. Nå først endre han til at han ikke gjør av meg. Ja, døylet kjører, to raskur, samtur vidt her. Det som I Sodom og Gomorra, og det ikke godsøtte. Sagt du? Han skriver, han tar seg først ut hæsmennene, og så tar seg han hæsmennene. Det var ikke. Nå, samme ikke, jeg skriver hvor jeg jeg heter ikke bisp,
Jeg vilja at han sier folk no sannløkan, at hatt er en synd. Romerbrevet kapittel 8 sier det klart, og 4 Korint 6, 9-20. Jeg hugsi falskje, og jeg elsker førja folk. Gåa nattvinneren godsigning. Så skriver han atter og kvalt. Ikke fri for noen. Skjule minst til at det er løgtinge som avgjør alt dette her. Jekvann bispur hever ånge avgjør. Nå byrjar han atter. Haller, du veist. Hva er dette for nekka? Er dette såles at det folk er? Og to gauaste. Jeg vil ikke avvarskast av det kun. Han vil lyse grønna til bispo, veist du. Jekvann her ånge avgjør, han ånge sier om at han blir ikke uttala seg. Han hever uttala seg. Og han har vust hver han stendur, hvem vi han avvarskar, hvem vi er han fyrig eller møte. Alt folk ikke vet at han er fyrig snær. Han er ikke møte snær. Han er møte til at det skal standa en åring og i lauene om kyrkjena at gifting i kyrkjen er bare for hinkjent til han er møte. Ja, det sier til at når egentlig vil han til at det ikke skulle være til hver stender han så. Han øyre vil møte døy. Paulus er møte døy, Bibelen er møte døy. Men bispur er ikke møte døy. Så skriver jeg atter, han øyre at tala Guds ord om just dette evne for i ødlom førja falskje. Det tårer han ikke. Så misser han sånne 3000 måneder. Han er en brei profeter. Han er hverstje prestur eller profeter Guds, men klauner og prestur etter hesson godleisa folksins vise. Han spenner vust Sodom og vegen, og uttalar seg allment tannvegen som bispor, og tog avvirkar han land og folk for kjersta vegen. Kyrkja Krists øyre at vera ljøs og salt, det er bispor ikkje. Han tåsar hesson godleisa folkjum etter munnunum, og stendur ikkje ui Guds rage. Han er satans megin og i tåtåanene om Sodom og syndene i fargen, voi honom han tjener Satan. Jeg djeve tykkara bisp og allar prestar som avvirka land og folk ut i Sodom og godløse opp til Satan. Det har vi langt gjørst. Jeg stole ikkje bispe vi øynon åre. Han er bispor Satans og kjemur ikkje til himmels. Føringar i det er lengt ute, og færa bare langur og langur ut i godløse, og tykkara bispor underhelder taimon, og leter til halda at vel stendur til. Han er ein fløytande svigaprofetor tøyverre. Det har vi då å se holdt søyan 2008. Så skriver han natter, hvor legger du etter preston? Atler er frelster. Hev det godt. Atler er frelster. Alle prester er frelster, heter han. Du jeg tar prester. Hvordan kunne det være prester og ikke være frelster? Så skriver jeg, at tia er samtidja. Hverja fer han vår spurtur, hever han spent av godleisa båre, og angan tog avværa, at de som liva i hæsson koma ikkje til himmels. Ongen prestur er iver Guds åre. Ongen prestur er iver Guds åre. Fem til 6 av tøymen 15 presten er personlige frelster. Kanskje 6, kanskje 6, jeg vet ikke til minjen helten.
ta vøyte. Presteren i Lampa ikke Guds barn, prestene av Tofton og i Klaksvik Guds barn. Jeg kjenner jo en brauer fra en falsk brauer. At lesa teologi i 6 år gjør ikke en mann til Guds barn. Paven ikke Guds barn. Jeg sutter til og høyre til avfalltjen. Til det, hev da godt vinneren. Så begynner han nattra bodja seg. altså. Det er vinkelskalt der. Ja, jeg pura samtur vidt her. Ove og hennes og Gørun. Meinar du helst vi tøyr? Pura, meinar du helst vi? Tøyr pura vist. Tøyr pura vist Guds bøtten. Og Simon P. Jakobsen. Han var jo, sagt du, at det en brauer, men han forvirret, varst du kvøy? Så han gonger i kyrkjo. Han gonger i kyrkjo. Han setter seg inn i en kyrkjo under Meinar Svartaløy. Ta han under demoniska avskan. Han blev forheksaver, forgantaver, forblindaver. Han ser dubbelt. Totalt. Gonger i en tåko og ser ikke veien. Jeg så ikke klarere. Vi har sittet heima og omgastan genga bare lesa Guds ord. Betre fyrir. Nekk betre fyrir. Ta veit du vel. Så sier jeg, ja, amen. Simon av Strandon en sannur Guds prestor og Sverre Steinholm. Ja, til i samtidig vi, skriver han. Ja, til i samtidig vi, han veit. Så sier jeg, Simon av Strandon taler av Aulasøk i 2012, og han avværer i møte Sodom-syndene. Ta skammeist Frøyriksson, og så ut som han ville stinka hødde i bukjen. Det har vi hørt fra flere folkene. Han rådna i hans skammeist, han kunne stunde hødde i bukjen, så han gjørst det. Tog at ein godsprestor talar i Guds ord, og til skammeist ikke er bispor vi, til han et helvetesbad. Så skriver han, ok, her hever Simon rett. Nei, jeg damer vel tunne svær. Tog har vi SMS-a, sier han. Da var vel munne svær, likevel. Men han røyner mot og møte. Hva er det for nekka? Hva er det for dobbeltmoraler i folk? Folk full av tvøymen andun, folk røyner blanda til å holde sammen. Det kan man ikke. Det kan man slett ikke. Så skriver jeg, Guds prestar tjena godi av sonnen, og elska sannløygan, og elska Guds lov, og elska folket nok til å boa tøymon sannløygan. Sjalt tar bliva opopulærer. Tøy tar tjena godi, ikkje folket nok. Så skriver han, amen. Så skriver jeg, Jesus sier, Voi tikkun tøy allir menn tala vel tikkun. Tøy at det samme hatt tala og fedrar tikkar svika profetanar. Ja. Voi tikkun tøy allir menn tala vel tikkun. Du vel domtur av öllun, så sier Jesus voi til her, så kan du bare være falskur. Og søker du at være vel domtur av öllun, og talar öllun etter munnunum, Tætje Frøyriksson. Han talar misjonsfalken etter munnen og han talar for tøymon. Og han talar Cynthia Harskalinun som vil hava Sodomo frukt i fargen etter torra munnen. Så skriver vi her, jeg har skriva til bisp tverferer og by han avværa land og folk og med så alvarsom og støvo. Han kvostrar til høyla bæra fra seg. Det alvarsamt og syrgelitt. Det er det.
hvordan jeg kan være så sikker om min søk. Hvordan jeg kan tåse som om vi vet. Som om vi vet hvor bispor er. Ja, men det er nemlig at jeg vet. Sørst du? Førjar har alltid, man sier fyrre at førjar var 20 år at han fyrre. Det som var hent i Danmark for 20 år siden, det kom til førjar 20 år siden. For noen år siden var det blivet til 20 år. Jeg vet ikke hva det er nå, men cirka 2011 hendte det i Sverige og Norra og Danmark, Amerika og alle steder her. At tar større organisera og etablera og kyrkjeratningene byrja på at her av voja sodomusindarar, sodomittar og i sunne kyrkjen. Og ta vid her i førjen hava en bisp som ikkje er imot det. Han vil helst ikkje være fire det. Men han er imot at det skal være åra og i loven at det skal være imot det. Så han vil ikke diskriminere, og han vil ikke uttale seg. Men så uttaler han seg likevel at han er ikke imot det, men så er han likevel når han tror likevel at det ideelle er at det er kjønnaband til mann og kone, men så er han ikke imot det likevel. Sørst du? At han åtler, handa vi. Akkurat som mævren som skriver til meg, han tar her, og så tar han her, og så tar han her, og så tar han her. Så ser bispor, han fer som en åtler, han er ikke bøyner, han er kraukotter, akkurat som Satan er. At han svika profeter. Sørst du, han sitter som bispor, han hever til embet i fargen, men han avvirskar ikkje land og folk. Han brukar ikkje sitt embete til at avvirska land og folk. Rætta vi. Han stender ikkje i rai Guds. Det leser her ur Jeremia 4. Hadde der steg i rai munn, og hadde der finnje etter folk av vent fra til sånn ytla vei. Men det er ikke bispor ikkje. Tu stender han ikke rai Guds. Han er en sakramentalist. Han er egentlig en katolikuleit. En katolikuleit. Og det har vi også sett med han, Jekon Fryriksson hever i bispor, at han ser kladna bune og aulasøk og ære. Han ser mer og mer ut som en pave. Han ser ikke ut som en bispor. I gamle døven ta Eivind Wilhelm var bispor, så han tjekk hos varstum. Han var deigur. Men bispor, han vil skoina som en bidrottning. Han vil være en bidrottning. Han vil være en rockstjøtna. Akkurat som Francis. Han oppfører seg som en rockstjøtna. Det vil bispor være i fargen. Han søker folksins tokka, han søker å være populær med folket. Han skøyter av Guds ord. Og folk følger honom. Men så langt som jeg har en tungo, så kommer jeg til å avvære land og folk. Følger honom ikke. Følger det honom, lurer det etter honom. Her var det han som en myndløyga i vet ikon andalia, så her var det Satan i vet ikon. Så her var det undergivet ikon Satan. Og til bliva sløreie, til bliva drutjen, til bliva blind, og til vera løyt av noe blind og veløyere, og til enda i helvete. Det er ikke bare noe som jeg halte. Jeg vet at det er. Fylgum ikke. Så at det er så rævlig. Eise, det er så øyla nevnt av sudja. Vars du, okkar grannalond, kyrkjenar i okkar grannalondun er jo farnar til helvetes. Ok, det er ikke farnar nyer her enn, men det er farnar. Det er utanfyr. Svenska statskyrkjan vekkas. Danmark,
Forget it. Iverordna, du veist da, falskje. Tåtje er ferdig dævals. Terrallast ut av vojavenj, tåtje. Og bispur, han støyre tåtje noen sama ved. Hva arbeider han fyrir? Hvordan tåsar han? Du skal være stokk deiver andalega og starblindur for ikke å sutja det. Men det er akkurat det du bløyver hvis du gonger i kyrkje til avfrelsen presten og lustar etter bispe. Nu setter vi ned i den djupa staulen. Bisper skal tala. Sondag 17. part ur domkyrkjene. Ta røyse emi opp. Ta røyse emi opp og ferdig ut. Hvis jeg er i ångstande her som kjønner bestemt fra. Her til ikke langt. Nå var det tog mer affæra. Jeg vil ikke dolkast av oss her. Jeg lurer ikke etter satans presten. Så ferdig jeg sted. Men folk som sitter på at hei, hyggelig. Pent, hva sitter her? Hvordan synes jeg deg? Ja. De dolkast. De dolkast. Sløvast av tøyarandanen. Og kvann vel løyer bispur farjar, sama ved som svører ikke færre, sama ved som alle grannalandene. Borstur fra gode. Bispur løyer farjar folk, borstur fra gode. Og folk fylgjer honom. Og så det stakkals brøver som har gynnt møte alle mulige stedene, vittnande menn og sånt. Blinda Tog det har respekt for bispen. Ta alt dette alle prestene må være frelster. Alt bare finnast ordan. Alt i ordan. Lät hatta til løgting. Hatta vi ikke vi gjør. Vi består ikke møyne om at her. Så helst ikke sia. Hatt svika profetene her. Ta vil ikke ha noen møyning. Kvoi, tog det kostet dem. Det akkurat okkara oppgava som støvan i det, at tala og avværa. Gjera vi ikke til, så vi ikke salt, så ikke salt i jokken, så det ikke ljøs i jokken, så det myrskur i jokken. Og da sier året til at vi do ikke til annet enn å være kastet ut og trakk under mannaføtter, videre fullkomlig nyttelæs. Reprobate, atterkastelig, vrekbær, kasta hin eudnuta tænaren ut, her skal være grater og tannagrusel, det lujtjes tog, det det samme. Trakk under manna, det vrekaur. Hvis man saltleiser. Det akkurat nu vi tar bruk for at vi har salt og jokken, og skuina. Og så halde det faktisk til at vi skulle skoina, vi være ekstra fitt, ekstra mild, ekstra bleid, ekstra medgjørlig, ekstra. Rævelig jeg så lesen her. Piss og papur. Vi er skoina Guds ljøs til hans år, til sannløgjen. Det som skålast inn i land og folk, det til lign. Og vi ikke ljøs, bare vi er ekstra fitt og be ekstra negv. Det gjør du slett ikke. Det var jo det vel du kjørst. Nei, det vi kjenner sannløygan. Du ikke Guds ljøs, bare til at du to. Nei, til at du fotler av Guds åre og Guds anda. Guds åre og Guds ande ikke etskilt. Det fylgjast et. Og i apostlasjonen, eller gjerningen av apostlene 4, her som det ble etsøkter, her baudar og staveren skalv,
og tar filter av heilig andan for æreferd her, og tar tala av Guds år vid dirvi til det første det gjør det. Og stør under filto, det var som nummer 2, men det første var at tar tala av Guds år vid dirvi. Og det er det som det finner andan til. Så som det var til ljøs og i Jerusalem. Der gjenker ikke av rausen her. God velsigne det. Jesus vil ikke ha det her. God velsigne det. At du fullkomlig kok bort i høtten av på andre måten. Hatt det som pinsaner før i en halta. Blåster. Jeg har ångar respekt for Guds år, gjelder. Jeg vil faktisk si at jeg sier vi godlest herda folk som blir avværa, men som velur a gengu møte Guds åre. Tja tryggvande folk ikke ta a velge helter at spela humanister. Nei, vi skulle være men ikke bli ill. Ikke bli til alle grunn til å bli ill. Vi tar alle grunn til å være dansuterende svøk ut det. Ok, det er stendt å skrive at vi er til idler, men synd ikke. Til allikevel, her er en grønsa. Men Jesus ble idler i tempelen og det hadde gjort husfeirs hans rett til et handelskapshus. Han gjør sånn køyre, han pushka det og rektar alle ut. Han vil pushka der ved som pushen der, push. Han vil idler. Vi er en rettvisare grunn. Han var oppeten av vannlete om Guds hus. Vannlete i hus tunns hever ete meg opp. Vannlete, høylaver, olvare. Det tåler folk ikke å høre om det. Så vel det heldur en falskan godsøtta. Det det her. Jesus velsignet det kun. Så velsignet det godløsningen, og avværer han ikke. Og til å forsvære det vil jeg si, når vi må være snilt. Og så er det så snilt at det ikke sier. Og som det var snilt, da. Og tar det fullstendig taum. Nytteleis. Bare taum smul. Jesus velsignet det. Nei. Og jeg vil signa du sørst godløse, du sørst godløse og i tøyne næromkvarve, og du vil signa det bare. Jeg synes ikke på det som fænaskap. Jeg vil signa det. Og ikke avvære, men jeg vil signa det. Hva er det som du vil signa? Du tykker det blåa stempelet, så du gjør det om noe stempel, hva skal jeg? Heter det ordan. Det var mot samtykke. Det var mot samtykke. Det er fænaskaper, vid den større smøyle. Hatt er falske kristendommer. Og det er hatt er falske kristendommer. Det var det ikke med til. Først skal jeg uila og være helt med svekker.